Velkommen, sambygdinga. Det er det her alt man har møte på Hampfjelldal O.R. Rovdyrplago er et kjent stikkord. Og vi har vært så heldige å få tak i en døvetolk. Fra Hemnes. Han heter nå forresten Øyvind Langseth. Sauebønderen her i Hampfjelldal med både bjørn og jerv og andre faenskap. Langseth, vi tror at grunnen til rovdyrplago kan være at de rett og slett rømme over grensen ifra Sverige. Tjener du? Da kan et av tiltakene være å senke overføringslinjen med 20 meter. Og på den Thank you.
reven, ihjel reven og nedtrødd i myr. Jeg var sjøl så heldig på møss og Gunnhild. Unnskyld. Jeg var sjøl så uheldig på møss og Gunnhild, favorittsauen min i fjor. Jeg fant jo skambeten opp med Unkervatnet. Av rovdyrstammen ifra snøskutt.